Hei sann. Ja, da det vår. Det deilig. Kose meg. Begynner å bli skikkelig varmt, altså. Det bare så kommer litt sånn der seiersrapport. Det har skjedd veldig mye kul det siste. Vi har begynt å gønne på litt, kan man kanskje si. For Gud. Så jeg har fått lov til å be for masse folk i siste. Så for et par uker siden, så... Nei, det er vel kanskje en uke siden, er det? Så fikk jeg lov til å be for en dame som hadde influensa. Jeg og Grace. Og vi ba kanskje 6 sekunder. Og all influensa og alt mulig greier forsvant. Så hun ble kjempeglad. Hun som vi ba for. Dagen etter så fikk vi lov til å be for sjefen, altså kona til sjefen til Grace, som da har problemer med kne og rygg. Jeg visste egentlig ikke ryggen da. Vi begynte å be for det, og kne ble helbredet. Når jeg og Grace ba for henne, så gikk hun rundt og testet det ut, og alt var borte. Så kjente jeg at Gud sa at... Hun har noen problemer med ryggen sin også. Så spurte jeg om hun hadde problemer med ryggen sin, så sa hun ja. Så da fikk vi bedt for det, og alle ryggsmerter forsvant, og hun har sovet godt, og ikke hatt noen problemer etter det egentlig. Så det er veldig artig da. Og så i går så fikk jeg lov til å be for... Ja, en gutt som hadde vondt i beinet. Han halta når han gikk, så spurte jeg om han kunne få lov til å be for han, så fortalte jeg litt om Gud, da, vet du, at han har sagt at vi kan be for folk, og da blir de friske. Så be for han, og han ble frisket. Så løp rundt og var kjempehappy. Så fortalte jeg han at dette kan du gjøre med dine venner og familie og sånt, og, som er syke, kan du be for dem. Og det skulle han gjøre da. Da var jeg 9 år. Og i dag så har jeg fått lov til å be for en gutt som hadde brekt beinet sitt. Hadde sånn gips på. Så ba jeg for han, og all smerte forsvant. Så nå løper han rundt her med gips på beinet sitt. Så det er ganske kult. Gud lever og elsker mennesker. Det er rått å se. Så bare en liten sånn inspirasjonsgreie til dere. Ok. Adios.